Hvor er mor av herrene til Asbjørna? Ha det bra. Jeg hørte ikke. Ok, det som er med R-ene til Asbjørn, det er en sånn framoverlent R. Høresvaktig. Som om tunga ikke rekker fram til ganen bak her. Høre. Tunga bare flyr rundt bak fortenna og ganen bak. Hallo, har du det bra? Nei, nå høres man her. Det høres ut som en helt annen. Her, dette her blir jo... Jeg skulle faktisk huske jeg aldri hadde sett dette her. For dette blir verre enn jeg trodde. At allerede på R-en så har det liksom, så har det rakna. Har. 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 Ikke i, har. Har. Har det bra. Ja, men du er nesten bare den kommer for langt på. Har. Har. Ha, ta en finger ha. Der, ta en finger der, og så skal du ikke være borte i fingeren min. Har. Har. Tenk at jeg har hatt denne fingeren i rumpa, så må du si har det bra. Har. Har det bra. Det er nesten. Har det bra. Ja. De må bare få litt tid nå, så håper jeg at de får opp treffsikkerheten i de karakterene litt. Hvis ikke, så kan dette enda opp med å bli en stygg voldtekt av både Asbjørn og Ove og Linn og Knut.